Ja, hvordan går det med deg? Det går veldig bra. Altså, jeg kjenner jo at jeg sykt spent, fordi, ja, som du sa, det jo en utrolig stor utfordring jeg har bidt meg ut på, og, men har mest bare gode følelser i kroppen. Og dette skal du altså starte med samtidig som du egentlig skal flytte, for det skal du også. Ja, ja. Jeg har kjøpt rekkehus fortsatt i Oslo da, men det var jo litt dårlig timing å begynne å liksom skulle flytte og renovere og alt midt oppi Skal vi danse, men ja, det må bare gå. Rekkehus og kjæreste, du begynner å bli voksen, Sofie Elise. Ja, jeg er jo 23, så... Det skjer jo forandringer med deg, det skjønner vi i forbindelse med flytting og alt dette her. Ja. Men for deg som følger deg på Instagram, så har jeg sikkert sett at det har skjedd en liten forandring med utseendet ditt. For du har jo fått mindre lepper, du har tatt ut det som de kaller for fillers. Ja. Hvorfor har du gjort det? I utgangspunktet så ville jeg bare... Ja, gjøre en justering, fordi at når man har tatt fillers fra man er ganske ung, så kan det bli litt klumpet og ujevnt resultat. Så jeg tenkte egentlig å fjerne og så ta på nytt igjen, for jeg hadde blitt så vant til store lepper da. Men så likte jeg det når jeg hadde tatt det ut, og det var liksom, føltes bra å smile, og bare sånn som jeg egentlig ikke har gjort på veldig mange år på bilder. Jeg har jo smilt på privaten selvfølgelig, men sånn bare, jeg liker det skikkelig godt. Ja.